legge litt med meg her inne i trapphus. Jeg skal til skolen nå. Og jeg tenkte å si en sak at hvordan er den videoen? Den ble litt mislykket. Nå her ringer jeg litt igjen. Dugger. Ja, men ja, jeg tenkte bare å si at det er så at jeg kunne ikke fikse den videoen. For at jeg var i... Jeg lå satt skadet typ hele tiden. Ja, for at jeg skrappet opp knæet på fredagen, og vi tenkte åka dit på søndagen. Da hadde det fortfarande litt ondt. Så åkte jeg der, og så kom det fram en kille. En liten bebis. Springende rett over. Kastet meg fra sparkesykken. Så jeg skrappet opp såret igjen. Og det gjorde jeg 2 ganger. Så at... Ja, det var derfor. Vi ses i neste video. Her er Johan. Jeg går over da. Vi ses sen. Hej då.